Velkommen til NTNUs fysikkstudio, og ikke minst velkommen til denne videoen om vektorer og vektorrom. Vi har tidligere sett at det kartesiske koordinatsystemet kan brukes til å entydig angi posisjoner i rommet. Nå skal vi se at de kartesiske koordinatene like gjerne kan brukes til å angi vektorer i et vektorrom. Det er faktisk først og fremst et spørsmål om tolkning hvorvidt man ser på koordinatene x, y, z som et punkt eller en vektor. Dette temaet er såpass omfattende at vi har valgt å dele opp videoen i fire deler. Dette er del 1, som vi har valgt å kalle koordinatene. Her skal vi se på hvilken informasjon vi kan lese av de kartesiske koordinatene, og vi skal bruke dette til å definere vektorer og punkter. Del 2 heter vektorer. Der skal vi snakke enda mer om vektorer og definere dem på en litt mer matematisk måte enn det vi gjør her i del 1. I del 3, som heter enhetsvektorer, skal vi vise hvordan vi kan skrive en vektor som en sum av enhetsvektorer. Og til sist, i del 4, skal vi snakke om vektorrom og definere hva et vektorrom er. Målet med denne serien er altså å opparbeide en forståelse for hva en vektor er, hva et punkt er og hva et vektorrom er. Så i denne delen her, del 1, skal vi starte med utgangspunktet, nemlig det kartesiske koordinatsystemet. Vi skal se nærmere på hvilken informasjon som ligger i koordinatene x, y. Vi skal snakke om hva en vektor er, og hva som er forskjellen på et punkt og en vektor. Og til sist så skal vi snakke litt om notasjon, hvilken notasjon vi bruker for vektorer, og hvilken notasjon vi bruker for punkter. Så la oss nå starte med hvilken informasjon som ligger i koordinatene x, y. Til det kan vi forestille oss en flatpark, og i denne parken så sitter Mette og ser seg om. Så la oss nå tegne opp et kartesisk koordinatsystem med henne som referansepunkt. Vi kaller Mettes høyre for positiv x, og Mettes venstre for negativ x. Når Mette ser rett frem, så ser hun mot positiv y-akse, og bak Mette er negativ y-akse. Dette er nå Mettes referansesystem. Det vil si at det er verden sett fra Mettes sitt ståsted. Det er på en måte koordinatsystemet som tilhører Mette. Og vi nå sier at det står en søppelbøtte her, så kan Mette fortelle oss at den står 4 meter i venstre og 2 meter rett frem for der hun sitter. Så i hennes koordinatsystem er søppelbøtta altså i punktet minus 4, 2. Minus 4 fordi negativ x-akse er til venstre, og pluss 2 fordi positiv y-akse er rett frem. Så fra Mette kan man også gå 4 meter til venstre, deretter 2 meter rett frem. Da vil man befinne seg i søppelbøtta. Men nå er jo ikke dette den raskeste veien. Og hvis Mette skal kaste iskrempapiret sitt i retning søppelbøtta, så vil hun hverken sikte mot venstre eller rett frem. Hun vil prøve å kaste papiret i retning rett på søppelbøtta. Men hvordan kan man beskrive denne retningen når den hverken er til venstre eller rett frem? Og svaret på det er at den retningen er gitt av koordinatene minus 4, 2. For det er jo Mette som skal kaste dette iskrempapiret. Så vi vet at det skal reise fra punktet origo, der Mette sitter, og til søppelbøtta, minus 4, 2. Så rett på søppelbøtta, det er retningen som peker mot veien med den korteste avstanden mellom disse to punktene her. Og generelt så er det slik at den korteste veien mellom to punkter er gitt av en rett linje. Vi kan derfor tegne opp en rett linje som går gjennom punktet 0, 0 og til punktet minus 4, 2. Så tegner opp her sånn. For å markere at retningen går fra Mette til søppelbøtta, så kan vi tegne en pil her. Sånn. Så denne pilen her peker nå i retning søppelbøtta, sett fra Mette. Ved hjelp av koordinaten til punktet, så har vi altså innhentet informasjon om hvilken retning punktet ligger fra origo, der Mette sitter. Så nå trenger vi ikke å gå omveien, minus 4 meter til, altså 4 meter til venstre og 2 meter rett frem. Vi kan med en gang gå i retning søppelbøtta, fordi vi vet retningen. Og denne retningen har vi lest av punktet minus 4, 2. Så koordinatene inneholder altså ikke bare informasjon om hvilket punkt vi mener, men også retningen til punktet fra origo. I tillegg så inneholder koordinatene informasjon om avstand. For som jeg akkurat sa, så er den korteste avstanden mellom to punkter gitt av en rett linje. Og denne linja her er altså den korteste avstanden mellom Mette og søppelbøtta. Hvis vi ser på tegningen vår, så kan vi se at disse pilene jeg har tegnet her nå, de utgjør en rettvinklet trekant. Og det betyr at Pythagoras setning gjelder, nemlig at A i annen pluss B i annen er lik C i annen. Vi ser at katetene A og B
definert av x- og y-koordinaten, altså hvor langt punktet ligger til venstre og rett frem. Hypotenusen c definert av linja vår, som begynner i origo ved Mette og ender i søppelbøtta i punktet minus 4, 2. Nå kan vi fylle dette her inn i Pythagoras setning, og da får vi for a nå minus 4, altså x-koordinaten vår, minus 4 i annen, pluss b 2, y-koordinaten vår, pluss 2 i annen, lik c i annen. Minus 4 i annen 16, så får vi 16 pluss 2 i annen 4, lik c i annen. Og det betyr 16 pluss 4 lik 20, lik c i annen. Og det betyr at c lik kvadratrota av 20, som cirka lik 4,47. Så søppelbøtta står altså 4,47 meter unna Mette. Her. Vi har dermed sett at koordinatene minus 4, 2 inneholder informasjon både om hvor punktet minus 4, 2 ligger, hvilken retning punktet har fra origo, og hvor lang avstand punktet ligger i fra origo. Det inneholder altså informasjon om lokasjon, retning og avstand. Informasjon om lokasjon forbinder vi med et punkt. Punktet minus 4, 2 et sted i rommet. Retning og avstand informasjon som definerende for en vektor. En vektor nemlig en lengde definert i en bestemt retning. Så hvis vi ser på eksempelet med Mette, så den pila vi har tegnet her, det en vektor. Den sier noe om både retning og avstand. Den viser retningen fra Mette til søppelbøtta, og den har lengde 4,47. Så den forteller oss altså at avstanden fra Mette til søppelbøtta 4,47. Så det her altså vektoren minus 4, 2. Dette punktet minus 4, 2. Det tegner vi som en prikk. Så punktet representerer stedet minus 4, 2, og i dette tilfellet det altså punktet minus 4, 2 stedet der søppelbøtta befinner seg. Så vi ser altså at det finnes både et punkt og en vektor med koordinater minus 4, 2. Og dette gjelder ikke bare koordinatene minus 4, 2, men alle sett med koordinater angitt i dette koordinatsystemet. Så et punkt xy kan enten bli betraktet som nettopp det, et punkt i rommet, men betegnelsen xy inneholder samtidig informasjon både om retningen og lengden til punktet fra origo. Så man kan derfor velge å betrakte xy som nettopp dette, en veibeskrivelse fra origo til punktet, altså en vektor. Det dermed først og fremst et spørsmål om tolkning, hvorvidt man ser på xy som en posisjon eller en vektor. Så for at folk skal forstå hva vi mener da, om vi mener en vektor eller et punkt, når vi snakker om koordinatene xy, så må vi kommunisere tydelig. Vi skiller punkter fra vektorer ved hjelp av notasjon. Så når vi snakker om et punkt, da pleier vi å skrive dette som en stor bokstav, uten hverken kursiv eller fet skrift. Bare en helt vanlig stor bokstav. Vi kan for eksempel si at punktet A lik x i z. Så dette nå et generelt punkt. Derfor har jeg tatt med den tredje koordinaten, altså z-koordinaten, selv om vi ikke brukte den i eksempelet med Mette. Nå for å navngi en vektor, så bruker vi også en bokstav, og den kan enten være stor eller liten, men vi markerer at det snakker om en vektor, enten ved å skrive pil over bokstaven, eller ved at bokstaven fet. Så som regel så bruker vi pil over når vi skriver for hånd, og fet bokstav når vi skriver med dataen. Så man skriver for eksempel slik, etter A med pil over lik x-koordinaten, y-koordinaten og z-koordinaten. Eller man kan skrive fet A. Man kan ytterligere markere at det en vektor man snakker om, og skrive koordinatene med firkantede parenteser, vinkelparenteser eller vertikalt nedover. I denne videoen har vi altså sett at et punkt et sted i rommet, mens en vektor en lengde definert i en bestemt retning. De kartesiske koordinatene xyz inneholder informasjon om både punktet og vektoren xyz. Og det betyr at koordinaten ikke nødvendigvis må ses på som et punkt, men de kan også ses på som en vektor. Det først og fremst et spørsmål om tolkning, hvilken man forholder seg til.
Derfor notasjon viktig, så vi markerer at vi snakker om en vektor ved å bruke fet bokstav eller bokstav med pil over. Du har nå sett del 1 av 4 om vektorer og vektorrom. I neste del, del 2, skal vi gå enda nærmere inn på temaet vektorer, så følg med!